Ja, så, dere sitter og glor. Femenalt! For nå kommer endelig spille om Flåklypa Grand Prix! Supergøy for hele familien! Å, se, Sola! Det er jo meg, jo! Ja, nå det din tur til å kjøre trehjulingen på Flåklypa-banen. Hva er det du skal nå, Sola? Ut og jakte ballonger rundt Flåklypa-toppen, ser du det? Endelig litt luft under vinga. Oi, oi, meg! Nå det vår tur til å hjelpe Neodor. Klarer vi det, Sola? Klart det! Men da har vi brett opp ærma og stå på. Hva er dette for noe? Mahjong er et gammelt kinesisk brikkespill. Skikkelig hjernetrim, Ludvig. Doi! Nei, men, der jeg igjen, jo. Nei, nå har jeg det travlt. Puslespill, det liker jeg. Oi, jeg tror jeg er gæren, jeg, Sola. Nå må du følge med, Ludvig. Her går det fort etter hvert. Fort, frem, fort. Wow! Så det tid for å høste deilige epler, Ludvig. Og jeg klar til å bake eplekake. Nom. Han Emanuel en skikkelig luring. Her må vi virkelig passe på. Bra, Ludvig. Nei, dra meg nå baklengs inn i fuglekassa. Oi. Unna her, gutta. Her skal det bli fart og spenning. Er ikke det farlig, da? Nei da, Ludvig. Bare massevis av moro. Opplev magasuget selv. Bygg selveste i Tempogigante og lek deg gjennom hele Flåklypa-universet. Ja! Så gjør som en Neodor. Trøkk gassen i bånd. Last ned eller kjøp i butikk. I salg nå.